Programmet presenteres av Jokerbutikkene I Suldal. Hedda hytter fra Suldal hyttebygg. Ryfylke Fjordhotell. Suldalstrappa fra Suldal trevare. Og Sand Servicesenter. Hei og hjertelig velkommen til programmet Matskatter I Suldal. Programmet der vi på jakt etter de gode matopplevelsene og de gode råvarene. Vi har tatt turen til Vatlandsvåg der det blir besøk av gjester og grilling. Og I dag så det kveita som står på menyen. Og da det naturlig å ta turen til Helland der de har et stort kveiteoppdrettsanlegg for å se nærmere på prosessen som fører til den flotte fisken som ligger på grillen til Frode. Ja, fortell litt om det som foregår her nå. Ja, her nå står flere med fisk på tre forskjellige størrelser. Det store, mellom og små. Ser de store går rett frem. De går ikke unna den rullen. Og de små de går rett unna. Det det helt minste. Og så går mellom under der. Dette veldig viktig. Vi må sortere fisk for å få ut de størrelsene som I karet. For du ser jo her de som kommer ut, det jo alltid fra små til stort. De minste de helt, helt minste helt nede I 200 gram, og de største på 1,8. Vi har også funnet fisk på 2 kilo som går forbi her. Og da det viktig at vi får ut de fiskerne som store, for å gi de rett fôrstørrelse. Ja, for hvis ikke, så hva skjer hvis ikke holdt de på seg? Nei, da det at de må ete 5 pelletter med små, men når de får en stor pelletter, så kan de bare ete 2 for å vokse det samme. De må rett og slett spise mer, og de får kanskje ikke nok mat og den type ting, eller? Ja, du kan jo si det sånn. Hvor mye fisk har den her, da? Ja, nå sorterer vi fra det karet der. Der har det vært 33 000. Så der har vi sortert I hele går, og så tar vi siste rest I dag. Så det ca. 10 000 som skal ut her I dag. Det gjerne ikke tilfeldig at anlegget ligger her det ligger? Nei, altså dette anlegget ble jo bygd som et lakseoppdrett på 80-tallet. Vi tok over I 2000, der vi da bygde det om til et kveiteoppdrett. Da måtte vi ha telt over alle karer, for dess kveite og den tåler ikke sol. Det en veldig rolig fisk. Han enkel å oppdrette. Han ligger, ja, hva skal vi si? Han eter når han sulten, og han eter den maten han får. Det pellet vi gir han. Det sånn at, hvordan markedet for kveite da? Markedet veldig bra. Nå har vi vel det et lite sånn luksusproblem, vil jeg si, der vi nærmest ikke har nok fisk til kunden da. Så markedet veldig bra. Vi selger kveite til hele verden. Hva skjer med fisken når han ferdig her? Ja, da blir han sendt med brønnbåt ut til sjøanlegg på Hjelmeland. Så går han der til han rundt på snitt 5 kilo, da han slakter klar. Da blir det deilig middagsmat. Da blir det deilig middag. Ja, vi har flyttet oss inn I det karet der det de største fiskene. Her ligger de og blir deilig, koser seg rett og slett. Her ligger de og koser seg og slapper av og får god mat og nok mat. Og I november så de klare til å bli flyttet ut til sjøanlegg på Hjelmeland. Dette siste stopp? Dette siste stopp, ja. Vi rører ikke fisken her før vi skal levere den ut til sjø. Hvor mange fisk det I et sånt kar som dette? Oppi dette karet skal man ha 25 000. Det det de vil ha oppi ei sjømer, altså ei mer på sjø. Så da må vi lage til grupper, for det jo det vi gjør nå, sortere ut. Da må vi også lage til grupper som klar til å sendes ut på sjø. Det 25 000 I hver. Fortell litt om hva som foregår her inne. Hvordan, altså de lever her, de får mat her. Fortell litt om prosessen. Det ikke så mye som skjer, men de ligger her etter hvert så de vokser. Så må man legge inn sånne huller I karet her, for dette jo en bondfisk. Det ikke laksen, den står jo I vannstrømmen. Kveite den ligger seg ned. Og etter hvert så de vokser, så må man legge inn mer kvadratmeter så de kan legge seg på. For det det som skjer her da, at etter hvert så de vokser, så må man legge inn huller.
så blir det fôring. De får fôr 12 timer i døgnet. De, det står vatten på hele veien. Det er god utskiftning på vatten. Ja. Rett og slett et lite spa-anlegg. Det høres ikke verst ut. Fôring 12 timer til dagen, en liter seng som du kan ligge på. Det høres greit ut. Ja, jeg tror de har det veldig greit. Helland og sitter på den fantastiske Sterling Kveiter som har levet livet sitt godt der. Og så har vi fått vore og kjøpt den på butikken her i Vatlandsvåg. Og da har også han som driver butikken, han Helge, han har fyrt opp grillen til oss. Og da er det jo bare glede å få lov til å lage mat. Og nå sitter gjestene klar, så det er vel bare for meg å henge i og begynne å lage litt mat. Men jeg har begynt med kveiter her. Jeg skal forklare litt hva jeg har gjort her. Det er litt viktig når dere holder på med kveite på grill at dere ikke har for mye temperatur og for harde varme, for da er det lett for at du blir tørre. Så derfor må vi jobbe litt forsiktig med oss. Så det jeg har gjort her nå på denne kullgrillen, og hvis du har en gassgrill så kan du gjøre det samme, der du griller kveite der det ikke er kull under. Så du tar kullet vekk og så har du kullfritt under kveite sånn at det ikke brenner unnant det. Så får du bare varmen ifra den runden som kommer rundt her nå, for nå er det veldig god varme som kommer opp av kullet rundt i grillen her. Og i butikken har vi også funnet fantastiske norske neper og nykål. Så de skal vi også grille. Og da har jeg ingen olje på eller ingenting på dem, for hvis den har olje på her, så begynner de å brenne med en gang. Så tar vi ikke bruke olje på med en gang. Det jeg smurte på stirlingkveiten min, det er ramsløkpuré, som jeg har lagt for ramsløkene i år. Så griller vi også nykålen, bare helt ned på den, så grilles ganske hardt. Så skal det få ligge der. Ja, og mens vi venter på at maten skal bli klar, så har vi satt oss til på kajen her på Vatlandsvåg ut forbi Jokeren, og dette er liksom ditt rike. Dette er kongeriket mitt, ja, det er det. Ja. Så her er butikken og båthavnen vår og Vatlandsvågen. Og det går vel an å si at det er stille før stormen, for om sommeren så kan det fort bli mye liv her. Ja, her er det, ja, jeg har det jo travelt hele året, men på sommeren da er det mye hytter og båter, og da er det bon gas, ja, da springer vi. Ja. Hvordan vil du si at betydningen til butikken er i lokalsamfunnet her? For det er jo ikke bare å ta en skiptur innom butikken i disse traktene. Nei, her på Ropa i Halvøya som er nå, der er vi jo eneste butikk, og det er klart, alle må jo ha mat på en eller annen måte, og vi prøver å tilby alt det de trenger sånn vanligt, og så har vi også en del tilleggsting som vi ønsker å ha, eller har da. Blant annet, vi har plantejord, vi har blomster, vi har drivstoff, vi er også forhandler for felleskjøpet, så det er mange forskjellige ting som vi må både ha og, ja. Butikkene ser litt annerledes ut her enn gjerne i mer sentrale strøk. Ja, for at vi er alt i en, kall det det. Ja. Hvor bevisst er du på de lokale matvarene selv? Vi ser jo nå at det er jo et kjempestort oppsving rundt i hele Suldal, men også her på halvveien nå, med den lokale maten, sånn at det blir mer og mer produkt som det er kjekt å kunne ta inn. Ja. Og kveiter som Frode griller, den er fra butikken din? Den er her fra frysedisken her nå, ja. Det er den.
Ja, hvordan går det, Frode? Blir det fisk ut av det, eller? Det blir absolutt fisk. Det står å kose seg her. Passer på värmen, som jeg sa. Og så blir det snart litt god størlingkveite her på kajen. Vi så hvordan kveite hadde det oppå steg. Er du vant med å få grillet kveite på denne måten? Nei, jeg ikke det. Jeg ligger best og produserer jo. Hva forventninger har du her nå? Han har liksom lagt lister litt her med maten. Nei, jeg forventer alltid god mat når det er Frode som lager mat. Det gjør jeg. Du da, hva tanker gjør du deg om kveiter som ligger der? Nei, jeg vet ikke. Jeg har en dårlig erfaring før, så i dag gleder jeg meg. Så det var skikkelig kjekt, og jeg tror det han sa om temperatur har mye å si. Du dreper deg fort hvis du er litt harde på hånda. Hva var det han sa? 40 grader. Det er ikke mye. Nei. 48. 49, 40, 50. 3 grader å spille på, ja. Det er lite for meg da. Jeg er flink å ete mat, men jeg er ikke så god å lage mat, sa jeg. Ja, når du bor i Suldal, så er båten og fjordlivet en viktig del av hverdagen. For det går an å si det sånn. Ja, håper jeg det. Jeg har vært på sjøen hele livet i alle fall, og var vel ikke mer eller 13-14 når jeg fikk min første gamle snekke da, som pustet opp. Hvordan har båtlivet og båten påvirket livet i Suldal? Nei, hvis du tenker hele strukturen holdt på seg, så var det jo Stavanger som var byen, og alt varer gikk med båt. Jeg kommer jo i Frerfjord, så det var jo Jøsenfjordselskapet som gikk, og i glanstider så lå vel der 3 båter. I Erfjord så gikk hver sine ruter mot Stavanger, og det var 4 timer. Jeg er også gammel, jeg har vært med å bore båten, som jeg sa, vi rodde ut i fjorden, og så vinkte meg lommeløkt, og så stoppte de opp og heiv ut leider som vi kom oss opp i. Hvordan blir sesongen nå? Hvordan er sommeren og båtlivet? Nei, vi er jo litt lekekassen til Stavanger Sandnes spesielt da. Så hele øyriket utgjennom, men Erfjord, Sandfjord, på Sandå har vi jo lått basseng. Og en bra båthavn, så der også har de vært på voldsomt med båtfolk. Har du noen favorittsted? Har jo flere da. Vi var jo mye stjerner igjen, men her som vi ligger nå da, vi kalte det Lasaronvågen, men Kjøphulsvågen er vel det offisielle navnet. Her var jo livet og flott og sol lenge, så vi var ganske mange ganger her og lå inn på Holmen her. Og så er det jo sånn at båt gjør jo ofte at du kommer til andre plasser enn det du gjør langs veien. Alfarsvei, ut forbi Alfarsvei, kommer ofte med båt, og det er gjerne da de store perlene åpner seg opp. Ja, det stemmer det. Fant vi 3 meter med sandstrand til ungene, ikke sant, så var det jo perfekt plass. Og vi lå jo i terrenget, vi lå ikke. I dag er det jo mer og mer, de går jo fra båthavn til båthavn. Men vi lå jo normalt alltid i anker og i naturen da, så jeg sa, da måtte du finne en litt fin plass med en liten strand, og så var livet herlig. Blir det båt i sommer? Ikke med overnatting, men vi har båter til noe så gammel jeg har barnebarn og det, og de er ute i joller, og fisking og styring, så båt blir det. Skal jeg i tillegg grille litt tomater her, lokale tomater, og ha det på retten. Det blir jo både fin farge, og så blir de saftige og gode når du griller de. Får litt varmebehandling. Så de skal vi også ha på. Det trenger ikke så lang tid, så kålen og det, så derfor legger de på litt nå etterpå. Og hvis en ser her nå på de kålene våre, så begynner de å få ganske bra med varme. Du ser de begynner å bli ganske svart utenpå, sånn, men inni her da, så er de helt vanvittig gode på smak. Og det er jo ingen
væske her, det ingen olje, det ingenting, det bare kraften eller den saften som i grønnsakene som igjen her, og da blir det ekstremt mye mer smak i selve grønnsaken. Så det blir veldig fint, og nå ser jeg en kveite begynne å komme her, og de steikegradene vi snakket om, her ser du at du begynner å bli ferdig, og mangler litt på midten her, og så ser du når du begynner å poppe ut sånne hvite her, da har du fått nok varme der. Så nå er denne helt klar for å serveres, og så hvis du har litt ting som ikke er helt ferdig grillet, så ha litt tålmodighet og la den, ta den, servere den til slutt, og så la den få litt mer varme etterpå. Det går an, helt fint an å gjøre. Så da... Jeg er straks klar for servering. Jeg har lagt en liten saus her borte. Og sausen min er rett og slett noen flott rømme da, fra butikken her. Og så har jeg hatt oppå ramsløkpuré som jeg har blandet inn i. Så det blir sausen til i dag. Og så godt brød. Og brød er jo viktig når vi er på tur i, og har... Har sommeren i Ryfylke og oppe i Suldal, så er det kjekt å kunne gå på butikken og kjøpe seg det daglige brødet. Så brød, folkens, støtte opp under butikken med å kjøpe brød, det er lurt. Og brød og melk og butikken er viktige for Suldal. Skal jeg hente nepene, så skal vi ta oss og skjære de opp. Og jeg ser dere de er ganske brune utenpå, og da får du et skal her som... Og så er de kokt inni. Og den dressingen jeg bruker på, eller den smaken jeg bruker på, jeg bruker litt sitron, og så bruker jeg litt salt. Sånn. Og her, grillet tomater. Gode lokale tomater. Skikkelig god varme på grillen, blir søte og gode, og så blir det en fin farge på retten vår her. Så litt gode grillet grønnsaker her. Og som dere så i starten, jeg bruker ikke så mye olje, for at det vil begynne å brenne med en gang du har det på grillen. Så unngå det, så heller ha på olje og smør og smak etterpå. Så nå skal vi ha på litt grillet sitronsaft her, og litt salt. Før vi legger på et solidt stykke med kveite og saus på toppen. God klatt med rømme med ramsløk i. Og da er det rett og slett bare å ta den av fra fiskekjøttet her. Legger man ned oppå her. Det er så mye god smak nå. Dette blir altså retten i dag her i Vatlandsvåg. Ja, da blir det mat. Da blir det spennende. Så da må jo han kveitesjefen få først her, og han får godkjenne om dette blir bra. Så satser vi på at skeptikeren da, at det faller i smak. At han blir overbevist, ja. Vær så god. Hovedretten. Vær så god. Takk, det var spennende. Det var jo faktisk godt. Ja, det ser du. Frode har klart å overbevise skeptikeren nå. Du kjenner at denne fisken har hatt det godt? Ja, kjenner godt det. Det var veldig, veldig godt. Det var kjempegodt. Nei, du ser det jo på her at den er ikke tørr kveita. Dette var en god kveita. Så er tilberedt av mesterkokken. Ja, så enkelt kan det gjøres, Frode, at selv skeptikerne blir overbevist. Ja, klart ikke blir det når du får så gode fisk, så gode kveiter, som jeg har fått lov til å tilberede i dag. Og det må dere der hjemme også tenke på når dere skal tilberede fisk og andre råvarer og andre matskatter, både for Sulla eller andre plasser. Så bruk litt respekt for råvaren, følg med på temperaturen, sørg for at fisken er passe stekt, så blir det god fisk. Og fisk er ganske vanskelig, kanskje? Ja, det kan være vanskelig, men det er ganske lettvint egentlig, for det er ganske raskt å tilberede. Det er veldig hurtig mat å lage fisk, men du må ha respekt for temperaturen, så det ikke blir tørt, for tørre fisk, det er ikke spesielt godt. Så vi må ha laget saftig, god, mjuke fisk. Det er slutt for denne gangen, Frode, men det blir mer matskatter fra Suldal. Det blir mer, og det er mye å ta av, og nå håper vi at dere har fått en god idé om hvordan du kan bruke kveita, og ikke minst bruke fjorden som utgangspunkt for turer med både båt, og ikke minst oppsøke de lokale butikkene som har mange matskatter på lur i Suldal.
allerede når de er 4 år, 3-4 år, så kan de få lov til å være med og lage eggerøre. Det er litt deilig å våkne på søndagsmorgen og vite at ungene lager gode eggerøre til deg. Det gledet mathjertet. Ja, absolutt. Og det er jo fantastisk at dere har laget det på denne fine måten her. Og det er jo litt av greiene med når du skal smake på mat og vin i kombinasjon, spesielt at du har jo lagt en jobb i det, funnet ut hva som passer sammen. Og det er jo da jeg synes jeg får de mine beste vinopplevelser. Programmet presenteres av Joker-butikkene i Suldal. Hedda hytter fra Suldal hyttebygg. Ryfylke Fjordhotell. Suldalstrappa fra Suldal trevare. Og Sand Servicesenter.